Jeg heter Assad Abbas, og jeg skal jobbe som konsernsjef hos Adecco I sommer. Opplevelsen min, som har hatt størst påvirkning på min karriere, blant annet erfaring jeg hadde ved min tidligere arbeidsplass som selger. Da fikk jeg tilbakemelding fra avdelingslederen om at prestasjonen min ikke var bra nok, at den kunne forbedres. Og det ga meg en slags aha-opplevelse, som førte til at jeg tok noen tiltak da, på hvordan jeg kunne forbedre meg. Og tiltakene jeg satt for meg var å sette meg veldig hårfine mål, som jeg skulle nå. For det andre var å bli glad, positiv, spre positiv energi til mine omgivelser, til kunder og ansatte. Og det merket jeg på resultatet min da. Og det var, ga meg en slags mestringsfølelse, som følte at resultatet mine ble bedre og bedre, og ga meg masse motivasjon til å gjøre enda bedre jobb. Og læringen min, det var å presse, komme ut av komfortzonen min, og trives å være der. Og det har jeg egentlig gjort I mange situasjoner I fremtiden, og det har jeg